Den ytre store bandasjen fjernes forsiktig etter 2 dager. Løsne forsiktig på bandasjen. Dersom du blir uvel, kan du legge deg ned. Den smale teipen som strekker seg over hele operasjonssåret, skal du forsiktig fjerne etter 10-12 dager. Gjerne i forbindelse med en dusj. Når huden er tørr, setter du forsiktig på en ny teip. Teipen skal byttes 1 gang i uken i 3 måneder. Hvis huden reagerer med rødhet og kløe på plasteret, kan du droppe det og smøre aloe vera isteden.